Kodaksnytt klokken 12. Politiet Stavanger pågrep i går kveld fire mennesker mistenkt for å drive med ulovlige radiosendinger. Sendingene som pågikk i hele går forstyrret blant annet instrumentene på skolen. En, to, tre, fire. Test. Er det lyd? Skal vi se. Jo, det er vist lyd. Ja, da kan vi starte. Ja, det blir torsdag, og velkommen til kaffebloggen. Det blir en... ikke nødvendigvis bare innedag i dag, for selv om det har meldt ganske mye skyer og låge temperaturer, så skal det i hvert fall ikke regne i dag. Det gjorde det jo hele dagen i går. Ja, så glemte jeg å legge på et lydklipp i kaffebloggen, så jeg fikk jo aldri sagt god morgen. Jeg fikk aldri sagt at det første vi skulle se var et innslag fra Rennvei. Fra Mussolini-huset. Det er det ikke i dag. Det er Rennvei, men det er gresk bryllup vi skal starte med i dag. Takk, Rannvei. Da starter i hvert fall kaffebloggen på en high note i dag. Mye god stemning i de bildene. Vi skal i dag ha en skrekkfilm også. Og så skal vi se noe mer fra gresk bryllup. Og jeg er glad at du ikke skrev at det der var noe som skjedde nå i år. For da hadde det vært bekymringsverdig. Det var jo, hvis du gjennomfører noe sånt, vet du, så er det jo rene sånn smittemaskinen for korona. Det jeg lurer på, hva gjør grekerne nå når de skal gifte seg? For de er jo underlagt mer eller mindre samme begrensningene som resten av Europa. Det vil si at de må holde avstand. I Norge er det bare en meter, det er ganske sprøtt. For resten av verden opererer vi jo med helst 2 meter, men minst 1,5 meter. Men i Norge er det bare 1 meter, det forstår jeg ikke. Men det er jo en annen sak. Norge har jo aldri tatt det skikkelig seriøst, da. Men i hvert fall, og så er det jo begrensninger litt varierende fra land til land, og faktisk av og til fra region til region, men det er jo ingen som har lov å være mer enn 10 stykker samlet i samme lokale.
uten at det fastmonterte stoler. Og danser med fastmonterte stoler er jo litt vanskelig. Så jeg lurer på, er det noen, Ranveig, du kjenner jo folk der. Hva gjør de nå? Har de bare utsatt alle bryllup til senere, til 2033? Eller gifter de seg nå, og så bestemmer de seg for å ha bryllupsfesten i 2033? Eller hva tid det nå måtte bli. Ja, det er jo mer og mer eller mindre bekreftet at denne Pfizer-vaksinen ikke gir deg immunitet. Den gjør at du bare ikke blir syk. Men det var en av de andre vaksinekandidatene som Halvard Sandberg snakket om, men jeg fikk ikke med meg navnet på den. Men den så mer ut som at den faktisk ga deg immunitet. Men det er selvfølgelig ikke den som kommer til Norge. Det som kommer til Norge, det er, holder jeg fast, 500 000 vaksinedoser. Sverige, de får gjennom sitt EU-medlemskap, så får de 2500 vaksiner. Og Sverige donerer da 500, altså 500 000 av de til Norge. 2,5 millioner vaksiner får de totalt. Av de som får Norge da 500 000. Og det hjelper jo ingenting. Altså, med en vaksine som ikke forhindrer smitte, som bare gjør at den som har vaksinert ikke blir syk, så har ikke det noe for seg. Da måtte jo 100% av befolkningen blitt vaksinert. Og skal det gå med den hastigheten, så tar det årevis. Men vi får håpe på at de finner på noe, og at den andre vaksinen som Sandberg snakket så vidt om, uten at jeg klarte ikke å oppfatte navnet, så dere hører lyden stå litt lågt på. Jeg kunne jo selvfølgelig sette på TV da, men det er sånn kvasi-TV det. Kan du se morgennyhetene på TV det? Jeg vet hvordan det ser ut i et radiostudio, for å si det sånn. Jeg har jo vært i et radiostudio før. Så det blir jo at det ofte bare hører. I dag så må vi ut og handle, så vi kan gjerne filme været mens vi handler. Så det er jo relativt kaldt, men det ser ut som det blir litt sol kanskje, og så det skal i hvert fall ikke komme regn, det er jo det viktigste. Jeg hadde jo tenkt oss til opp til park og til Aludei i går, men det regnet. Ja, nå fikk jeg bekreftelse på vær at det skal ikke regne. Men det er ikke meldt mer enn 12 grader, så iskaldt, det blir det. Ja, ja. Jeg har jo god aircondition, så den holder varmen, den sånn. Uten noe sånn veldig store problemer. Ja, hva skal vi gjøre nå? Vi skal vel snart se skrekkfilm, men vi kan jo akkurat nå så kom været til Ove, vi kan jo begynne med det.
Takk, Oa. Ja, det blir hårfint bedre I dag. Ja, kanskje litt bedre enn hårfint bedre også, hører jeg med Rida. Men temperaturene, de blir jo ikke gode. Vi må se om det har kommet noen kjekke meldinger da. Skal vi se. Nå litt treger seg. Appen til YouTube, men det jo ikke første gangen. Jeg synes det en ganske treg greie hele appen. Og dårlig, for det veldig ofte at det videoer som jeg vet at har fått kommentarer, og når jeg går inn på studioappen, så kan jeg ikke se de kommentarene. Men jeg vet at de postet, for dette jeg har fått pussvarsler på dem. Ove sier at jeg må gjerne bruke de 3-4 minutter videoene han hadde tidligere. Og det vil jeg jo gjerne gjøre da. Det bare det at når jeg går inn på kanalen din, så ser man så tom ut. Jeg lurer på om du har gjort det private. Se på det. Den der skrekkfilmen, den fant jeg nå. Så den har jeg fått lastet ned. Du kan si at Randvei, hun sier at de larvene, prosesjonslarvene, de var jo ikke helt like de som så i USA. Nei, jeg så jo også at de var ikke det, men jeg sa jo ikke at de var like, men jeg mener at de trolig må være I samme familien, for det jo en veldig sær oppførsel det, å bare gå I prosesjon, follow the leader på den måten. Men her drev de jo å klatre litt over hverandre. Jeg tror nok allikevel at det lurt å holde seg lange. Langt vekk ifra de, altså ikke røre de, for de sikkert like giftige de, så ja, jeg gidder ikke prøve det latinske navnet en gang, enda en gang, som prosesjonslarver. Synge. Ja, frustrerte, det kan du si, det jeg nå I alle fall. Jeg litt frustrert av å høre på nyheten også. Det ikke noe, men sveklinger eller hva de ikke om jeg skal si sånt. De klager over problemer med isolasjon, men det jo ikke det I Norge. Det har jo aldri vært karantene I Norge. Jeg skjønner ikke problemet. Altså, vi satt innesperret, hadde ikke lov å gå ut I det hele tatt. Mens I Norge har det aldri vært noe sånn regel. Til og med så har de blitt oppfordret å gå ut og gå seg en tur. Så jeg fatter ikke det der de snakker om I Norge. For meg det fullstendig ubegripelig. Det to forskjellige verdener. Randvei synes det interessant når endrer meg snakker om saker og ting. Ja, mange ganger så burde vi vel egentlig tatt opp en del av samtalen vi har når vi sitter på en bar og drikker. Men, ikke sant? Jeg kommer ikke på det før vi så langt ute at jeg sier det endre. Dette burde vi jo ha gjort et opptak av. Og du vet, da begynner å rekonstruere den samtalen, det blir vanskelig. Men jeg enig med deg. Det veldig ofte at det kan falle veldig heldig ut. Jeg ser endre sitte og smile litt nå på den kommentaren der, så han vist enig av han eller. Han han også da. Ja, skrive Norge I Stavanger for å få oppmerksomhet I Norge. Altså, jeg ser ikke noen løsning på det der med å få opp seertallene, bortsett fra å bruke spekulative titler. Og den jeg brukte I forgårs, den funker. Den har nå kommet opp I nesten 70 visninger, den kaffebloggen fra I forgårs. Mens den fra I går, den hette jo, hva var den hette? Kan vi ha en statsminister som lyver? Jeg synes det også var en spekulativ titel, men den har bare fått 18 visninger. Så det nytte hvis ikke, hva jeg synes det spekulativt.
Vet du, den nye appen som har blitt påtvunget fra YouTube nå, så går det ikke an å skrive en søketekst. Så, men det er jo veldig lenge siden søketekst har hatt noe særlig innflytelse på hvem som har blitt tilbudt videoene som forslag uansett. Så... stikkordene inne i beskrivelsen, ja, men det var jo akkurat det som de har sluttet. Altså, du kommer nesten ikke til den funksjonen som heter søketekst lenger. Og hvis du gjør det, så krasjer stort sett appen etterpå, så jeg har sluttet helt å skrive søketekst. Etter at den siste versjonen av den der håpløse YouTube-appen kom på markedet. Jeg skal ta og vise hvor dårlig det er. Altså, når du trykker at du vil laste opp en film, så forsvinner han. Så kan du ikke se noen ting. Så står han bare på startsiden. Du ser ikke at det foregår noen ting. Nei, så må du trykke på profilbildet ditt. Så kan du trykke på kanalen din. Og så trykker du på videoene dine. Og så der er det en boks som heter... jeg husker ikke hva den heter, men det er for blå tekst på den. Hvis du trykker på den blå teksten, da kan du se at videoen holder på å gjøre seg klar til opplasting, og du kan se hele prosessen. Ellers så kan du ikke se noen ting. Det er så plagsomt. Klikk deg i hel. Det samme har jo også iMovies. De har lagt et... den nye appen de sa, så første appen, det hadde du alt på en meny. Video, lyd, effekter, alt på en meny. Men nå må du velge, liksom, du starter med å si at det, ja, at du vil ha, at det er video du vil redigere, for eksempel. I stedet for å bare trykke på video, så må du velge mellom disse herrene. Og så når du har gjort det da, i stedet for at jeg kommer til å trykke feil så lenge jeg lever, eller helt til de forandrer appen. For at det øverst, der det tidligere stod video, og der det burde ha stått video, der står det øyeblikk. Og når jeg trykker på det, så kommer det opp helt vilkårlige videoer. Jeg skjønner ikke vitsen med øyeblikk. Jeg vet ikke hva et øyeblikk er, tydeligvis. Jeg vil ha videoer, og her er det altså leit jeg i hele menyer, og trykt jeg i hele. De gjør det stadig vanskeligere og dårligere. Fremdeles ingen mulighet til å styre musikken. Så det må jeg gjøre i andre redigeringsprogrammer, hvis jeg vil styre musikken. Ja, haha, du er la 6, nei, ikke EX, CX, CX, Charlie X-ray. Lima Alpha, Charlie X-ray. Og Fleksnes var 8 PV, ja. Den videoen til Fleksnes, den... ikke helt hvordan det er med copyright på den. Klart den ligger sikkert på YouTube, altså, men jeg må se litt på det, hvem som eier rettighetene. Den er jo gammel nå. Jeg vet at det er den gamle til BBC, som jo er originalen. Den i svart kvitt, den er det vist lov å bruke, og den har de plassert i det som heter public domain. Men om... radioten er det. Jeg må rett og slett undersøke det, Randvei, men jeg synes jo også at den er morsom. Så da kom akkurat været ifra Stavanger, så kanskje før vi gjør noe mer, så skal vi bare se på det. Jeg skal bare sjekke inn konto til jeg, så vet jeg at jeg er ferdig med alt som heter kommentarer. Og, wow. Ja, Ove sier at jeg skal hilse, Endre. Hva sier du? Ove sier at jeg skal hilse. Jeg hilser tilbake. Men nå gjorde jo du gjorde det på direkten. Sier du det? At du hilste tilbake på direkten. Det gjorde jeg, det bra. Ja. Jeg hilser så mye. Ja. ja. Du kan så si, Ove... det hadde vært kjekt hvis NRK formidlet noe av kaffebloggen en halv time i uke. Ja, du må tro at de gjør det. Det finnes ikke noen bedre programleder enn deg, sjef. Vel,
Jeg vet nå ikke helt da. Jeg så klart å påstå at fra nå av så ble det umulig for engelske pensjonister å bo i England. Bedre forsnakkelse kan det vel neppe gjøre. Men jeg tror de fleste forstod at jeg mente at det ble umulig for engelske pensjonister å bo i Spania på grunn av brexit. Koselig blogg, sier Ove. Det er koselig. Det er sånn som du får hjerter på det, vet du, Ove. Så sier Knut at han fant meg på kallesignalet mitt. Det ser ut som at jeg fremdeles har konsesjon. Ja, jeg har nok fremdeles konsesjon. Den er... det er åpenbart at jeg har... den linken der blir av min iPhone kalt for en usikker link, så jeg kommer ikke inn på den. Men du skriver at jeg er oppført på Klepp stasjon, og det er også vel i og for seg ikke så unormalt ut da. Ja, så var det disse videoene. Jeg får se, Ove, vi får ta en diskusjon på det, hvor de er henne, for jeg har veldig lyst til å vise noen av det. Vi skal nå i hvert fall gjøre det i dag, da, men la meg først se været i Stavanger, for Sigurd sendte nettopp det. Så kommer vi tilbake til saken etter det. Ja, typisk Stavanger-vær. Fare for regnbyger. Og nok så grått. Men veldig liten sjanse for en sånn hvit jul. Så jeg tror dere blir plagte mer og mer enn der en Crosby som synger om det der en fandenskapet enn at det virkelig skjer. Jeg tror ikke dere risikerer å oppleve en hvit jul på Vestlandet. Den får noe ikke håpe av det. Skal vi ta oss og se en skrekkfilm? En skrekkfilm som Ove lagte på 90-tallet må det vel ha vært. Jeg tror det. Jeg husker ikke helt årstallet. Kanskje det står i sluttekstene. Jeg prøvde å lese de sluttekstene på mobilen min, men vet du, jeg skrev det med røde små fonter, så jeg klarte ikke å lese dem, men vi får det opp på den store TV-skjermen, så kanskje det går. Vi ser i hvert fall Ove sin kortfilm, korte skrekkfilm, You Are Not Alone. The paper hole.
hands, their folded faces to the floor. And every day, the paper boy brings more. And if the dam breaks open many years too soon, and if there is no room upon the hill, and if your head explodes with dark bones too, I'll see you on the dark side of the moon. The lunatic is in my head. You raise the blade, you make the change, you rearrange me till I'm sane. You lock the door, throw away the key. There's someone in my head, but it's not me. And if the cloud bursts thunder in your ear, you shout and no one seems to hear. And if the band you're in starts playing different tunes, I'll see you on the dark side of the moon. Thank you.
Ja, takk, Ove. Det var ganske skremmende det. Fra 1994 var filmen. Jeg fant datoen. Fra 1994. Ja, jeg skal ha noe annet gammelt. En del av dere har jo sett det, men det har kommet så mange nye seere at jeg tar sjansen på å ta med det allikevel. Så får dere så trøtt og leie av repriser, om vi skal kalle det for det, bare spole litt forbi. Det er jo veldig enkelt, du setter jo bare pilen ned på der, og så ser du hva tid innslaget er slutt. Og så klikker du der, og så er du i gang. Nei, men tok jo i den tiden hvor det var brukende vær, altså ikke for kaldt, når du fremdeles kjekkene går i shorts og sandaler uten strømper, da kjørte vi jo noen turer, langt ifra andre folk og gikk litt der. Jeg har jo vist et par eksempler på det. Og så kan vi gjøre det samme i dag også. Jeg har kalt dette her for vandring i et finanskriseområde. Ja, sånn ser det virkelig ut også, altså. Og det blir jo bare ikke bedre. Jeg tror aldri de kommer til å få solgt det dere skal få se nå. Velkommen til enda en sånn videoblogg om en tur i, skal vi si, minst mulig spennende landskap. Dette er et kriterium å velge turer etter. Det skjer minst mulig. Ja, nå skal vi få se hvordan det ser ut her i rundkjøringen, og det stygge huset vekker. Se. Se så flott. Nydelig, rett og slett, altså. Det har vi ventet på så lenge. Ja, vi skal være på vei da, som jeg gjerne så, for dere har sett kaffebloggdelen opp til et nok så øde område. I hvert fall var det det for 5 år siden. Det er jo cirka 5 år siden vi sist var der. Sånn. En plass de bygde alt for mye hus. Men det blir litt langt å filme hele strekken, så vi får klippe her. Da har vi nå passert kirkegården her på toppen av gata. Vi ser baderomsbutikken der var vist ikke så mye igjen, og det stod til leie på lokalene. Med den rundkjøringen med gamle anlegget til Guardia Civil. Jeg vet ikke om de har noe her ennå. Vi begynner i hvert fall å nærme oss denne satellittbydelen. I rundkjøringen rett frem der er jo veien opp til Proserpina til høyre. Og så rett frem, da kommer du frem til motorveien. Men nå skal vi altså inn til høyre her, til et område som... Jeg ser det står en del biler, så det er mer folk her enn tidligere. Det er spennende å se. Vi kan jo kjøre rundt og se, ja. Ja. Så det står sagt en del biler, så det har flyttet en litt folk på de 5 årene. Men du vet... De har jo dumpet priserne til cirka halvparten av det de opprinnelig skulle ha også. Er det billig nok, så blir det jo solgt. Men så spørs det da det som aldri ble gjort ferdigt. Blant annet den husrekker til venstre i bildet der, den ble jo aldri gjort ferdig. Og der er det gjerdet rundt enda, så vidt jeg kan se. Ja, det er inngjert.
Den plasen jeg snakket om i kaffebloggen ligger mellom husene til høyre. Så disse her har de ikke engang forsøkt å selge. Og det gjelder vel den øverste rekken her også, tenker jeg. Som de vel heller ikke har gjort ferdig og heller ikke forsøkt å selge. Dere ser hvordan veien inn der er. Det er jo ja, et finanskatastrofeområde. Her parkerer enda, så skal vi gå og se litt på det. For der er det jo ikke folk. Ja, vi flytter bilen litt sånn at vi blir stående mer i skyggen. Ja, hele denne husrekken her. Den ser temmelig ferdig ut. Det er det ikke. Den har stått sånn i, ja, siden sist finanskrise. Og som sagt, den øverste der også har litt samme skjebnen. Så noen har tapt noen, en del penger på dette da. Som sagt, her bor det ikke et menneske, og det har det aldri gjort. På baksiden der sa dere at dere satt opp en fin tursti med benker og greier. Som bråstopper rett oppe i et felt med, ja, er det solsikker er det hvis de har dyrket noe. Og her er det en potensielle brandfare, og en liten gnist her. Så står dette her i lys lue, for her er det tørt. Calle Amelia Valcarce har de kalt denne gata. Herfor, jeg lurer på hva husstakkars har gjort, så har fått en sånn gata oppkalt etter seg. Det må jo være nærmest en fornærmelse. Skal man se litt på disse solsikkene? Vakre var de ikke. Synes jeg de kunne trengt litt mer vatten, rett og slett. Men det er jo solsikker, så de skulle jo like seg med sol. Det er uvanlig tørt, altså, for tiden. Der er det. Det har aldri vært så tørt før, sier de. Se her. De har gjort klar alt elektriske. Ja, ikke bare elektriske, se her. De har til og med gjort klar kabel-TV og gass og det hele. Så alt er jo klar til innflytting. Det kunne kanskje sett ut som en slags form for abstrakt kunst, men så rustet har portene inn til garasjene her blitt. Ja, det er ikke så mye portene inn, bedre portene inn til leilighetene heller. Nei, at det må være veldig trist å bo her, i det som har blitt ferdig dog. Nå kan dere se inn mot plassen der. Jeg ser dere har kommet noen trær på plass. Så sikkert gjør det litt bedre enn det inntrykket vi fikk sist vi var der, for da var det ingenting som vokste der bortsett fra ugras. Nei, Amalia Valcarce. Uansett hvem du er, så burde du klagt på at de har kalt opp denne gata etter deg. Det er jo mest av alt en fornærmelse. Ja, de har jo bygget veien videre. De hadde jo store planer. Skulle bygges hus. Ikke minst i det overgrodde feltet der skulle det jo stå en blokk. De bygde en av de blokkene, dere ser han midt i bildet da, men det skulle stå en sånn rett foran oss nå. Og dere ser, det står jo en del stein der. Det er ikke uten grunn. Nei, det skulle bygges hus her også. Dette her skulle ikke være noe park. Nei, det skulle være en boligblokk. Men de fikk jo bygge disse her da. Som det ser ut som der etter hvert har flyttet en del folk inn i. For der står jo en del biler nå. Og til halve pris, så alltid kjekt med noe nytt til halve pris. Skal vi ikke påstå at det er veldig bra vedlikeholdt dette her, da, men det er gjerne ikke så løye heller, for det er jo ingen andre enn meg og andre som finner på å gå tur her. For det er ingen her. For så vidt hele poenget da. Men egentlig så er det ganske overraskende å se hvor fort naturen
tar landskapet tilbake, bryter opp heller og... Men jeg så jo bare med den der lockdownen, hvordan det grodde til overalt inne i byen også da. Der driver de jo vanligvis å stelle. Her gjør de noe, normalt ingenting. For som sagt, det er bare meg og andre som finner på å gå her. I enden av veien så kommer det et forsøk på et kryss. Men dere ser, det var her de ga seg. En del av dere kjenner gjerne igjen den bensinstasjonen der. Det er jo den vi ofte fyller på. Den som ligger rett opp forbi kirkegården. Nå skal vi våge oss inn mellom bygningene her, tenkte vi. Man har jo maske. Ja, da kom en dame med hund. Hun uten maske, men hun hadde heller ikke maske. Så vi gikk heller på oversiden. Nå er vi rett bakom bensinstasjonen. Og her er det noe, hvis det fremdeles er sikt til det da, som kan være... Det kan jo rydde opp også. Men før i tiden stod det en million gamle busser her. Det ser også de har ryddet opp litt. Det ser ikke ut som det er like gale nå som det var. Holdt på å si dessverre, for det var jo litt morsomt, det synet som var her før. Dere ser, det står noen av de gamle bussene her. Det er en sånn wasteland. Så det står to gamle busser der, men ikke eldgamle. Før var det masse eldgamle, og så står det noen inni der da. Ikke akkurat ser ut som det du drar på tur med en gang, i hvert fall ikke det nærmeste der. På en måte er det jo bra at de har ryddet opp det området der, på en annen måte litt synd, for det gjør jo at dere ikke får se det, for det så jo egentlig helt sykt ut før de ryddet det opp. Ja, vi er bakom disse blokkene nå, kikket en utvei, holdt jeg på å si. Skal nok finne det. Den enkleste måten på sånne nye bygninger å telle antall usolgte leiligheter er å telle antall leiligheter uten airconditionbokser på. Og som dere ser, så er det en god andel som ikke har airconditionbokser. For av en eller annen merkelig grunn så er det ingen som satser på sentral aircondition i Spania. Alle skal ha sin egen boks. Ja, jeg håper der... Jo, jeg ser Endre har funnet en utgang i hjørnet her, så vi kommer oss videre. Det overgrodde ugrasområdet der, det ble lovt å være en park. Og så skulle de der husene på andre siden der, der så hesten står og sånt, det skulle rives. Skulle det bygges blokker der også. Hele området her skulle fylles opp med blokker. Men ja, de bygde bare så alt for mye før de ga seg. Skulle gitt seg litt før, så hadde gjerne ikke tapene blitt så store. Ja, vi har gått tilbake igjen til nesten der bilen står parkert. Tenkte jeg skulle prøve meg som en stuntreporter, rett og slett. Og våger meg inn mellom bygningene her. Kanskje den øverste inngangen, den er den sikreste. Masken er på plass, og... Pulsen er høy, ja. Nå må vi se. Hvor henne det kan være lurest, og... Det er vel kanskje lurest å gå på det øverste nivået. For dette da kan vi i hvert fall få litt oversikt over plassene. Og så her, det står til salgs veldig mye, vet du. Som sagt, se etter airconditionbokser. De der ikke er airconditionbokser på, er ikke solgt. Ja, de har i hvert fall gjort veldig mye med plassene sine. Fått
Før så så det bare ut så, ja, sånn som de derne overgrodde plassene vi har vist tidligere. Barenvis, den lå i enden av plassen, tvers over der. Og det går an herifra å konstatere at den ikke finnes lenger. Det må jo være forferdelig å bo i denne bydelen her, uten en bar. Tatuører har de faktisk. Men det trenger du ikke hver dag. Men en bar, det har du vel egentlig bruk for. Daglig. Her er det et problem. Og endre du. Jeg tok av deg masker. Oi. Ja, jeg vet, jeg endre holdt pusten nå. Det er ikke kult å være så nær folk, altså. Jeg trodde ikke det skulle være noe. Jeg har noen masker på enda, jeg da, men... Så du hvor klandrende hun kikket på enda, og så gikk uten maske. Og hun gjorde det jo vektig. Endre feil. Nei, det er ingen bar. Nå kom jeg så nær at det er ikke noen tvil om det. Stakkars bydel. Så langt ifra en bar, uten å ha sin egen bar. Ja, vi får komme oss i sikkerhet. Ja, gjør vi ikke det, du? 6. Ja, vi har sånn solvarme på taket. Solceller og solvarme. Det er jo bra. Der oppe har vi parkert. Det er stress å puste med maske, men nå kan jeg ta den av. Nei, det ble veldig mye pusting med maske. Det er greit nok å sitte stille med maske, men å gå med maske, det blir for mye. Ja, vi får vel vise huset, eller den herlige mangel på et sådan i rundkjøringen på veien tilbake. Det må vi jo gjøre. Vi må jo få med oss de store gledene i livet. Tenk at de endelig rev huset i rundkjøringen. Ja, se nå. Nå kan vi se hele gadeløpet uten noe forstyrrende gamle apoteksbygninger og hva i verden den andre delen har det vært. Det har i hvert fall ikke vært i bruk på over 15 år. Så det var på tide at de rev det. Se så flott det har blitt. Se så flott. Litt av en utsikt i forhold til før, hva? Skal vi si at det var alt for i dag? Eller nesten alt? Vet du, det er jo en mann borti USA som er nesten like klok som Knut. Bare nesten. Han heter Cuomo. Han liker ikke Trump. Jeg tenkte vi kunne avslutte med noen ord ifra Cuomo om Trump. Så ha en koronafri dag, alle sammen. Ja, jeg tror han der Trump, han har dretet seg så mye ut på egen hånd at vi trenger ikke høre Cuomo i reprise. Men hvis dere har lyst til å høre det, så... er det tilgjengelig på Spania-bloggen fremdeles, hele den bloggen, uten at det slutten her er klippt vekk, som jeg nå har gjort. Han sier jo mye fornuftig, men nå er jo kampen mot Trump vunnen, heldigvis. Ja, hva skal vi gjøre videre? Jeg lovte god stemning fra gresk bryllup. Det var mer enn
400 gjester på det opptaket vi skal se nå. 400 gjester. Tenk deg, 400 gjester uten faste sitteplasser og uten 1,5 til 2 meters avstand med ladle. That is just a dream. That is just a dream. That's me in the corner. That's me in the spotlight, losing my religion. Like a heartless and... Nei, jeg har glemt teksten. Blinded fool, det var i hvert fall det jeg skulle frem til. Jeg må... Så lenge siden jeg har vært på karaoke, at jeg har rett og slett glemt tekstene. Dessuten uten å synge, uten musikk til, det høres jo grusomt ut, men jeg forstod det, så Ranveig likte det. Hun foreslo jo også at de skulle få eldre til å lese kommentarene. Eller så måtte du skrive det med caps lock. Nei, ikke skriv med caps lock, jeg får vondt i øynene. Det ser ut som noen som skriker til deg når du skriver med caps lock. Jeg leser nesten av prinsipp aldri ting som er skrevet med caps lock. Men det hadde jo vært kjekt hvis jeg kunne fått Mona Tone til å ha lest. Hun bryr seg veldig lite om hva hun leser. Hun har ikke noe forhold. Hun kan lese hva som helst Mona Tone. Problemet er bare å få kopiert det fra den der drittapplikasjonen som heter YouTube Studio over til Mona Tone. Jeg kan tenke meg at hvis jeg tar en screen grab, rett og slett, og så bruker jeg Google Translate på den screen grabben, og vil det ha det oversatt fra norsk til norsk, det må jo kunne gå. Da bør jeg jo få en tekst som kan kopieres, og dermed limes inn i Mona Tone. Jeg skal prøve det. Det kunne vært interessant nok. Men nå skal vi i hvert fall se en gresk bryllupssanger, som sagt, i et bryllup med 400 mennesker. Det høres så kult ut å kunne samles sammen mange mennesker. Jeg snakket litt om det med Knut i går på... Ja, nå vet vi ikke hvor mange om det. Vi får se telefonen da. Jan introduserte jo i går et sånt... diskusjon om ikke hele Stavanger-gruppen av NRL har tatt feil. Og jeg tror kanskje vi har, eller at de har det, og dermed at jeg også har det, for jeg sa jo bare det de sa. Til og med folk som jobbet i Televerket sa det. Nei, jeg har prøvd å google hvor mange om det er, men du vet, det er ikke lett. Men Knut skulle nå spørre en som han ringte med at det visste det. Så vi får komme tilbake til saken. Nei, vi skal høre en bryllupssanger som er broren til en venninne av Ranveig, som synger for, som sagt, 400 mennesker her. Thank you.
Hva tenk hvis vi om noen år kan samles sammen i store grupper med mennesker uten å være redde for hverandre igjen? Det høres jo ut som en fin drøm. Men Pink Floyd tror jo ikke det, da. I sangen Two Suns in the Sunset så sier de at it could be the human race is done. At det er slutt på hele den menneskerasen. Kanskje det er virusene og flaggermusene som skal overta. Skal vi ikke bare ganske enkelt høre på den? Det er ifra det litt undervurderte albumet som heter The Final Cut.
Det har akkurat vært en pressekonferanse om smitten og råd for julen i Trondheim. Samtidig så da i denne tekstlinjen der nede sto at det var en ny smitterekord i Skien, 38 stykker. I den lille byen, 38 stykker, nå rett før jul. Det jeg ikke forstår at folk ikke bare kan holde seg hjemme, holde seg i ro. Hva i verden skal de gå ut for? Treffe andre? Ta sånne unødige, farlige sjanser? Ja, i hvert fall en del som ikke får feirt jul i år, da. Ja, nå skal de intervjue ordføreren, men hun ser jo veldig bekymret ut. Det var en del ordførere langs kysten som så bekymret ut i går også, for Boreal fikk jo seilingsforbud på alle sine ferger og hurtigbåter. I Rogaland så gjaldt jo det først og fremst Kvitsøyferger da, men lengre nordover, der det er mye fjorder og øyer og sånt, det satt jo ned, fylkeskommunene satt ned krisestab. Det ble løst med at Sjøfartsdirektoratet, er det vel de hette, ga de midlertidig løyve til å bruke båtene, uten at det har ført til at den feilen, så de ikke vil si hva jeg har blitt utbedret. Så jeg håper nå ikke at det blir mange forlis i løpet av de nærmeste ukene nå, for det er tydelig at det er noe veldig galt i det rederiet, med sikkerhetskulturen først og fremst. Ja, så jo nettopp en skrekkfilm, om jeg skal kalle det for det. Det er jo komisk ment, og Ove så lagde med Kristine i hovedrollen. Hun hadde også en rolle i en musikkvideo av det pene band. Så kan snakke litt om det pene bandet, men kan jo starte med å se musikkvideoen. Hei! Med det pene bandet, med det pene RTV! Thank you.
Det var det pene band Hunger. En video tatt opp og redigert på Osten. Og ifølge leder av Osten, Torfinn, så var det ikke teknisk sett mulig å anmelde de for innbrudd, for han mente jo at det var redigert og innspilt ved hjelp av innbrudd. Men siden de hadde klart å lure seg til å få fatt i et nøkkelsett til Osten, så gikk ikke det. Jeg tror den saken kokte vekk i kålen, på mange måter som det pene band også gjorde. For de sang jo ikke på stavangersk, og ble derfor selvfølgelig aldri noe særlig populære. Det er mange som har hørt om det pene band, men det er svært få som har likt de. De har kommet med nye versjoner nå av en del av sangene på stavangersk, og de har også lagt en om bompenger som er... Jeg har spilt den i kaffebloggen for en stund siden, jeg har ikke lyst til å spille den nå, for den er jo rett og slett utrolig dårlig. Men de har i hvert fall kommet med et politisk bidrag i det minste, så skal jeg i hvert fall si at det er jo positivt da. For dere som fulgte med når vi spilte Pink Floyd, så kom det jo en del gode push-varsler, blant annet at Norwegian-eierne har godkjent kriseplanen. Det er jo bra, for at, å bo i Spania uten Norwegian er ikke lett. Altså, det er jo andre flyselskaper som flyr til Spania enn Norwegian. Og du kan si, de flyr jo ikke noe særlig nær oss uansett. Vi må jo til Malaga, med, som jo er 42 mil vekk hvis vi skal fly med Norwegian. Men det gjør vi jo da veldig ofte. Men så er det rett alternativ så av og til går. Det er også å fly til Sevilla med et engelsk flyselskap. Men de flyr jo ikke til Norge, så da er du avhengig av Norwegian for å komme deg til London, som du kan ta flyet videre til Sevilla. Så Norwegian er vi helt avhengig av. Jeg synes det er helt galskap at ikke norske regjeringen har støttet Norwegian. Ja. Jeg skal fortelle mer om det pene band, og kanskje til og med vise klipp fra konserten deres med en senere anledning, men nå synes jeg det er så interessante ting i nyhetene. Halvard Sandberg, han... ja, vi kan jo bare høre på han, så slipper jeg å sitere han. Ifølge Tysklands helseminister skal alle EUs medlemsland begynne vaksinering fra 27. desember, forutsatt at vaksinen blir godkjent 21. desember. Sveriges vaksinekoordinator Rikard Bergström sier at det vil komme 9750 doser i første vaksineleveranse til Norge. Og de vil bli sendt 24. desember, altså på julaften, det melder VG. Og journalist her i NRK, Halvard Sandberg, 27. desember blir altså sannsynligvis den magiske datoen for EU. Blir det det her i Norge også da? Ja, det blir jo det. Hvis, og Rikard Bergström er jo en mann som det er grunn til å stole på, for det er han som skal sørge for at vi får vaksiner her inne i Norge. Og litt under 10.000, det vil jo merkes det i hvert fall foran kameraene nå, og har vaksineringen begynt her i Norge. Det er absolutt realisme inn i dette, at det skjer da i romjulen. Det var litt grann og håp om at det faktisk kunne skje på selveste julaften, og det er ut fra tidslinjen at ja, vaksinemøtet er 21. desember, godkjennelse i kommisjonen er 23. og kanskje vi allerede hadde sendt noen doser, så kunne det bli satt før klokkene ringte inn til jul på selveste julaften. Men det er jo da forsvarlig å gjøre det i romjulen når ikke alle er opptatt av gaver og juletre og sånt nå, men kan bry seg om vaksiner som en sånn etterjulsgave. Men forutsatt altså at den blir godkjent 21. desember, er det fare for at vaksinen ikke blir godkjent for bruk i EU? Altså, det som vil skje 21. desember er at det er en vitenskapskomité i EU som vil studere vaksinen og si denne anbefaler vi å brukes, eller si denne anbefaler vi ikke å brukes. Nå må det sies at den tilsvarende komiteen i USA,
de vurderte denne samme vaksinen, og der gikk den gjennom vajende faner og nærmest jubelrop, så kom rådet at denne skulle godkjennes, og det skjedde da rett etterpå. Og det samme prosessen har vi da i EU. Møte to dager senere, sette stempelet på det, og så det klart for bruk. Men så jo da Norge som kjent ikke i EU, men kommer vi til å stille på lik linje med de andre EU-landene når det kommer da til antall vaksiner og hvilke vaksiner vi får? Ja, det vil vi, fordi at vi har da blitt tatt inn i varmen av kommisjonen, og kommisjonens president har da virkelig ønsket at Norge skal være med på dette, så det ble funnet løsninger. Og det ikke slik at det kommer en bil med vaksiner til Sverige, og så skal noen svensker ta og fordele det, og så kanskje gi noe til Norge. Nei, det kommer forsendelse direkte fra produksjonsstedet, sannsynligvis i Belgia, tid til Norge, til et regionalt senter i Norge, og så blir det fordelt da til kommunene. Nå det jo ikke mye å fordele, så vi får se hvor akkurat de første 1000 dosene blir satt i Norge. Det jo mindre enn 1000 vaksinedoser i Norge, så det jo sånn, det ikke engang som å pisse i bukser for å holde seg varm, det egentlig symbolpolitikk. Men det høres nå ut som at vi skal få vaksine til Norge etter hvert, på grunn av EØS-avtalen. Altså handler han Trygve Slagsmål Erdun. Han jo djevelen selv. Altså hadde han fått det sånn som han ville, hadde Norge så det helt uten mulighet til å få vaksine nå. Alvar, du blir med oss litt videre nå, for vi skal høre at det siste døgnet så det registrert 460 koronasmittede her i Norge. Det 58 færre enn dagen før, men hele 98 flere enn samme dag i forrige uke. De siste 7 dagene det registrert til sammen 2787 nye smittetilfeller her i landet, og helsedirektøren sier han bekymret over smittesituasjonen nå før jul. Ja, det det. Vi hadde gjerne sett at smitten hadde gått ned ytterligere, og jeg vil derfor be folk om å skjerpe seg ekstra nå de siste dagene, sånn at vi klarer å få så lave smittetall som mulig. Da går det an å gjennomføre ganske trygge julefeiringer, men hvis nå smitten øker på igjen, så har vi en ganske krevende situasjon gjennom hele romjulen og nyttårshelgen. Så det ekstremt viktig nå å være årvåken, holde avstand, ikke oppsøke områder hvor man treffer mange mennesker, og på den måten få bedre kontroll over. Jeg synes jo at Norge driver en til dels nok så uansvarlige virksomheter med å ikke stenge ting, la ting være åpne. Og så det der med at de ikke vil Kristelig Folkeparti, de som nekter regjeringen å utvide åpningstiden til vinmonopolet, sånn at folk virkelig skal stå i kø for å smitte hverandre. Det jo julehandel nå, det ganske farlig det. Akkurat nå så handler det jo om det å kjøpe gaver og treffes på kjøpesenter og butikker og sånn, hvor det kan oppstå situasjoner. Så det viktig at folk da tenker nøye gjennom hvordan de skal redusere sjansen for å få smitte, og det ved bruk av munnbind og holde avstand som de viktige tingene, og heller ikke oppsøke steder hvor det veldig mange til stede. Alvar, det en fortsatt bekymret helsedirektør vi hører. Den danske statsministeren sa i går at hun tror januar og februar blir de verste månedene i denne pandemien. Kan det bli det for Norge også, sånn som det ser ut nå? Ja, det kan absolutt det, dessverre. Vi bremstet den veksten som vi hadde i høst, og så det en utflating nå. Folkehelseinstituttets modellgruppe, de som virkelig ser på tallene, de sier det at dette magiske R-tallet over 1. Det betyr at smitten faktisk stiger, men det såpass lite at vi på et plateau. Og så kommer det en kraftig, kraftig puls, et signal inn i systemet fra all den sosiale aktiviteten, all den aktiviteten i forberedelse av den sosiale aktiviteten. Jeg var ikke for så lenge siden på Vinmonopolet. Det mye folk. Og det kan
dessverre føre til at smitten øker ganske betydelig i løpet av de første ukene i januar. Og da må vi ha enda sterkere tiltak enn det vi har nå. Og hva det? Noe av det ser vi i Danmark. Der butikkene stengt, bortsett fra matbutikkene. Vil vi det i Norge? Det dit vi kanskje på vei, hvis det for mye kos og krams og nærhet i jula. Egentlig så synes jeg det at det skal være sånn julefeiring i Norge med familieselskap og sånt. Det temmelig unødvendig. Da blir jo jul neste år også. Hvis dere forsiktige. For ellers så blir det sånn som Pink Floyd sang. Det slutten på menneskeheten. Så ta det med ro. Ikke spring rundt og feir jul. Altså, meg og andre skal ha verdens mest drittkjedelige jul. Kan ikke alle bare akseptere det at i år det bare for jævlig kjedelig? Så har jo da Folkehelseinstituttet kommet med en rapport med risikovurderinger for pandemien nå og fremover. Du har lest den rapporten. Hva det viktigste som står der? Altså, dette risikodelen i ukerapporten. Og der det dette budskapet om at vi i en veldig labil situasjon. Vi akkurat på balansepunktet mellom en økning og et platå. Det ikke noe tegn til videre nedgang. Vi kan holde det på dette nivået her. Det kanskje mulig. Det et høyt nivå. Det mange som blir syke. Det mange som må i karantene og isolasjon. Men det også en meget høy sannsynlighet for at dette øker igjen. Så vi hørte jo helsedirektøren si det han sa. Ikke prøv å makse ut antall gjester. Jeg har hørt andre i det systemet som han tilhører si det at tenk på hva det helt sentrale i jula som du vil gjennomføre. Det du virkelig, virkelig må. Og da det jo kanskje selve julaften med den aller nærmeste familien, og alt det andre, den vanlige vennetreffen, pokerlaget, festen, turen, alt det andre, kanskje ikke akkurat denne julen. Neste jul blir helt annerledes. Det nesten helt garantert. Vi har snakket om Danmark, Halvar. Vi skal bevege oss til Sverige, for der har kong Carl Gustav nå kommet med kritikk av svenske myndigheters håndtering av pandemien, og det jo svært uvanlig at en kongelig kommer med så tydelig kritikk. Hva sier det om situasjonen i Sverige, at når selv kongen tar bladet fra munnen? Det en stadig mer utbredt forståelse, jeg må si det, i Sverige, av at deres strategi ikke lykkes. At dette var feil, og det vel det kong Carl Gustav sa. Og han snøt jo ikke dette ut av sin egen dressjakke. Han kunne jo bruke den første del av koronagranskningen som har da kommet i Sverige, som viser at de var ikke flinke nok til å ta vare på de som var på sykehjem og eldreboende, som det heter i Sverige. At det var alt for mange som døde der, at samfunnet ikke var forsiktig nok. Det det som ammunisjonen til kongen når han sier at vi feilet, at vi gikk feil. Takk til deg, reporter Halvar Sandberg. Og Sverige har mislyktes i å redde menneskeliv under koronapandemien. Det altså det kong Carl Gustav sier til SVT i programmet Året med kongefamilien. Kongen sier også at han føler med alle familier som rammet. Et år går mot slutten. Et år det har vært ekstra tøft å være svensk. Med nesten 350 000 smittede og over 7800 dødsfall til nå, Sverige hardt rammet av koronapandemien. Det har stormet rundt statsepidemiolog Anders Tegnell, men han har hele tiden holdt fast på sin linje om anbefalinger framfor påbud. Vi har jo hele tiden vært veldig mye innriktet på at vi skal ha holdbare rekommendasjoner, kunne ha en utholdighet i det ganske lange arbeidet som vi kommer ha med denne pandemien. Ja, jeg skulle jo bare ønske at Tegnell hadde rett. At det kunne utvikle seg en flokk immunitet. Men dere vet hvordan det gikk. Sverige et
veldig, veldig farlig land. Så jeg håper at det er lenge til de åpner grensene for harryhandel til et så farlig land. Nå på tampen av året får den svenske håndteringen av pandemien kritikk fra øverste hold. Jeg anser vi har misslykket. Vi er enda det er stort antall som har avlidit helt enkelt, og det er jo fruktansvärt. Det er noe som man, vi alle lider med, tror jeg. Att vi inte har kunnat hjälpa dem, och det är ju en ganska, ja, ska inte säga, men det är tråkigt. Det är helt enkelt bara fruktansvärt tråkigt. Först i mitten av november tog statsminister Löfven tak och införde stränga påbud. Vi lever i en prövningens tid. Det kommer att bli värre. Gör din plikt och ta ditt ansvar för att stoppa smittspridningen. Ti dager senere nådde pandemien også den svenske kongefamilien, da prins Carl Philip og hans kone Sofia testet positivt på covid-19. Känner kungen med alla familjer? Och... Ja, självklart. Man känner vi alla, självklart. Det är svenska folket som har lidit kolossalt under svåra förhållanden. Tyvärr, det är otäckt att tala om det här. Men... Konger, sånn som den norske kongen, betrakter jeg som et kaldt gufs fra fortiden, og det skulle vært avskaffet for lenge siden. Men jeg synes jo at den svenske kongen har et poeng der, då. Jeg må si det. Snart så har vi levd med koronapandemien i ett år. Da den rammet Norge for alvor i mars, så føltes det helt uvirkelig å ikke skulle kunne klemme hverandre, gå på besøk til hverandre og stå tett på konsert, for eksempel. 9 måneder senere så kommer lyset i tunnelen nærmere. Vaksineringen starter, som vi nettopp har hørt, kanskje allerede nå i julen. Og spørsmålet er altså når vi igjen kan begynne å leve som normalt. Velkommen hit, Stig Frøland. Du er professor med infeksjonssykdommer som spesialfelt. Mange kjenner jo på en optimisme nå, men du mener at vi gleder oss for tidlig. Hvorfor det? Nei, selvsagt skal vi glede oss, for det er jo en helt fantastisk bragd det vi nå ser, at moderne bioteknologi har klart å i løpet av noen måneder å utvikle en rekke svært lovende vaksiner. Likevel så tror jeg vi skal være litt nøkterne når det gjelder disse vaksinenes effekt på vår hverdag, i hvert fall i første omgang. For det er nemlig en rekke ubesvarte spørsmål når det gjelder disse vaksinene. Som da? Hva da, for eksempel? Ja, det beste scenario vi kan håpe på nå, det er jo at disse vaksinene skal være effektive når det gjelder å beskytte oss, ikke bare mot sykdom, men mot smitte, slik at vi ved å vaksinere befolkningen skal få det vi kaller en effektiv flokkimmunitet. Det betyr at en så stor del av folket, så stor del prosent av folket skal være immune, at virusspredningen brenner ut. Det er vårt fromme håp. Men det forutsetter at vaksinene har disse egenskapene, og vi vet ikke om disse vaksinene vil beskytte oss mot smitte. Vi vet at de beskytter mot sykdom i en viss grad, men vi vet ikke om de beskytter mot smitte, og vi vet ikke hvor lenge varigheten av vaksineeffekten er. Og det betyr at vi kan risikere å komme i et scenario nummer to, det nest beste, at jo, vaksinene beskytter atskillig mot sykdom, men ikke mot smitte. Og da vil viruset fortsatt spre seg i befolkningen. Vi vil få flere syke, vi vil få en god del dødsfall, ikke bare i risikogruppene, men også faktisk hos yngre mennesker. Jeg vet ikke om det er troen på flokkimmunitet som fører til at det er så vanvittig mange mennesker som spiller vekk formuen sin her. Du kan se at det er en avdeling rundt hjørnet der, som jeg av diskresjonshensyn ikke vil filme, for det er... Der er det 23 års aldersgrense. Men unnskyld at jeg avbryter nå. Jeg må bare si at du filmer videre. Jeg har sagt det før.
Hvis en by går til helvete, så er det to typer butikker som vokser opp. Der vi kjøper deres gull og kommer og spiller pengene våre. Ja. Eller dine. Du kan fortsette å filme nå. Men det det som poenget, ikke sant? Der kjøper gullet ditt og kommer og bruker pengene dine på spillene våre. Ja. Akkurat det du ser rundt. Men du ser jo at vokser... Så det tegn på en by i forfallet, kan du se. Ja. Altså, du ser der sitte en der. Du ser jo så vidt røver på han, men han spiller ikke. Og i den avdelingen så har 23 års aldersgrense, tror jeg det. Der er det tomt. Så det er faktisk ingen som spiller. Ikke et menneske som spiller her nå. Det er veldig spesielt. Ikke et menneske som spiller. Er det juletrær i... Spania. Hva var det med lagt en vits om det endret det med juletrær i Spania? Jeg tror du lagt en vits. Ja, jeg husker ikke vitsen. Jeg synes bare litt fridelig at jeg satt et juletrær. Ja. Juggeltræ var det vi kalte det for. Juggeltræ. Men hvis det stemmer da, at den ikke vil hindre sykdommen i å spre seg, vil det si at vi må leve med disse restriksjonene kanskje mye lenger enn vi tror? Det er det som kan bli konsekvensen hvis vi ikke får stanset smittespredninger i samfunnet. Og da blir vi også mye mer avhengig av å få effektive medikamenter mot alvorlig sykdom for å redusere dødeligheten. Og der er det også et langt stykke frem når det gjelder effektive medikamenter. Så er det enda en usikkerhetsfaktor her som vi må tenke på, og det er at generelt så vil vaksiner ofte har dårligere effekt hos eldre mennesker og hos de risikogruppene vi nå også snakker om i forbindelse med covid-19. Og selv om vi vet ikke nok om hvor mange av disse risikogruppene som har vært med i vaksineutprøvningen, men generelt så pleier disse gruppene ikke å være godt representert ved de første kliniske utprøvningene av vaksiner. Så her er det også en liten usikkerhet. Vil vaksinene beskytte veldig godt, også risikogruppene. Det er foreløpige data som gjør at vi kan være litt optimistiske der, men vi vet ikke nok. Da denne pandemien rammet oss, så hadde du akkurat gitt ut en bok nettopp om pandemier, og du har selvfølgelig fulgt disse 9 månedene med pandemi svært nøye, og sitter og skriver på et nytt kapittel til den boken. Hva blir konklusjonen din i kapitlet om korona? Ja, i kortet så blir konklusjonen for det første at vi må alltid leve med risikoen for nye pandemier. Og når det gjelder denne pandemien, så er en hovedkonklusjon at det som vil avgjøre hvordan vi skal eksistere sammen med dette viruset, som ikke kommer til å forsvinne på planetens overflate, det som avgjør hvordan det skal gå, det er resultater av moderne bioteknologisk forskning. Når det gjelder vaksiner, som vi har vært inne på, og når det gjelder medikamenter. Og så var du da den første her i Norge som påviste AIDS, en annen pandemi. Når du har sett hvordan koronaen har utviklet seg, hvordan skiller denne pandemien seg fra tidligere pandemier? Det er mange likhetspunkter, men hvis jeg skal nevne to forskjeller, store forskjeller, så kan jeg jo si det at mens tidligere pandemier som vi har hatt gjennom årtusener, spredte seg langsomt, ganske enkelt, fordi kommunikasjonsmidlene ikke tillot noe annet. Pesten måtte følge kamelens tempo langs Silkeveien fra Asia til Europa, for eksempel. Med moderne flytrafikk og de kommunikasjonene vi har i dag, hvor 1,5 milliard mennesker flyr hver eneste dag, så har vi sett, ikke minst under denne siste pandemien, hvor raskt viruset sprer seg ut fra Wuhan og til alle bebodde kontinenter. Det er på den siden. Det som også skiller på den positive siden denne pandemien, det er at vi ser nå hvordan moderne bioteknologisk forskning i løpet av kort tid kan fremstille vaksiner som det ville tatt år å fremstille, bare for kort tid siden. Har vi lært noe nå under håndteringen av denne pandemien som vi kan ta med oss for å unngå eller klare å bekjempe pandemier som kommer senere på en bedre måte eventuelt? Ja, det må vi jo håpe, for det er mange læringspunkter her. Når det gjelder pandemiberedskapen, når det gjelder medisinsk utstyr for eksempel, så
gjelder det både for Norge og mange andre land, at den kunne vært bedre. Vi må nok også polere vår lovgivning for å gjøre den enda mer strømlinjet i akutte pandemisituasjoner. Så la oss håpe at det er noen læringspunkter som blir tatt i følge, men jeg må komme til slutt med et lite hjertesukk, og det er at vi ser fra historien at både befolkningens og politikernes hukommelse kan være kortvarig etter store pandemier. Et godt eksempel er spanskesyken for 100 år siden. Der må jeg si jeg reagerer veldig sterkt på at de kaller det fremdeles for spanskesyken. De skulle funnet på et annet navn, for det er en ting som er virkelig skikkelig 100 bevist. Prosentbevist, så er det at denne pandemien aldeles ikke kom fra Spania. Spania var på det tidspunktet et av de få åpne landene som fortalte om smitteutviklingen. Alle andre holdt det hemmelig. Så selvfølgelig, Spania opererte med sinnssvakt høye smittetall, mens alle andre holdt smittetallene sine helt hemmelig. Så jeg synes det er helt på trynet at Spania har fått skylden for spanskesyken. Så der må historien skrives om, for det er ikke Spania sin feil, den spanske syken altså. Og husk nå på at det koronaviruset, det skulle egentlig hett Kina-viruset, koronaviruset, for det er der det kommer ifra. Altså hvis du kaller det for spanske syken, så heter koronaviruset, det heter Kina-syken, Kina-syken. Det skal jo være litt rettferdighet her i livet. Hvor 50-100 millioner mennesker døde. Hele verden var preget av det. Den gikk fort i glemmeboken, så en amerikansk historiker har skrevet en bok om dette som han kaller den glemte pandemien. La oss ikke glemme den pandemien, selv om vi håper at denne snart går over. Tusen takk for at du kom, professor i medisin Stig Frøland. Håpe, håpe og håpe. Jo, det er greit nok å håpe. Men det er jo nødvendig å gjøre noen initiativer for å stansa spredningen. Noe som nesten skjedde i vår. Men så skulle alle reise på ferie, og så opphevde de smittetiltak etter smittetiltak, og så ble det bare helt jævlig. Altså, hvis folk hadde vært innesperret i husene sine i 40 dager uten tillatelse til å gå ut over hele verden, så hadde det viruset ikke hatt sjansen, da hadde det vært vekke. Altså, hva kan vi ikke bare gjøre sånt? Altså, er det så viktig med denne forbanna økonomien? Er penger viktigere enn liv? Jeg synes ikke det. En annen viktig ting som holder på å skje nå, det er jo klima. Og det gir jo noen helt sinnssyke konsekvenser, altså. Stakkars folk! Fiji-øyene er nå rammet av syklonen Yasa, og befolkningen oppfordres til å trekke bort fra kysten og ta seg til høyere liggende områder. Vinden tok godt tak i palmene på de tropiske Fiji-øyene i formiddag, og dette er bare forsmaken på det som skal komme. Syklonen Yasa er ventet å treffe de to hovedøyene på Fiji torsdag kveld eller tidlig fredag. Myndighetene har innført et nattlig portforbud og erklært nasjonal unntakstilstand. I reiterate, we are expecting storm surges of 16 meters. If you reside in coastlines, please evacuate now. Move your family to higher ground. Families and communities are urged to prepare emergency kits and put into practice your family community disaster and preparedness plan. Vindkastene er fryktet å komme opp i hele 350 km i timen. Ikke rart da at mange båteiere forsøker å redde farkostene sine inne i mangroveskogen. Glatte veier fører vanligvis til noe mer kaos i USA enn det gjør her hjemme. Og nordøst i landet ble det meldt om mange trafikkulykker. Og disse bildene er ment å minne alle om at man bør ha gode vinterdekk på bilen når veiene er glatte. Vi får vel kikke litt på torsdagsværet, nå som vi er på vei opp til Salon Monte Carlo.
og til det sushi for å få oss både litt øl og mat. Og dette er treningssenteret til Jesus. Treningssenter bare for damer. Men det har jo vært stengt siden koronaen startet. Jeg vet ikke hvordan Jesus klarer seg. Jeg tror Jesus har problemer. Men ja, det finnes vel en løsning på alt. Han eier i hvert fall bygget. Dere ser dere mye skyer. Ganske trist vær. Knut viste meg været sitt i går. Det var sol og skyfri himmel. Men så var det noe hvite greier på bakken. Så egentlig ødela det hele. Så på mange måter vil jeg si at jeg foretrekker dette. Nå må jeg flykte, for nå kom noen nedover fortauet. Nei, det er litt grått. Grått og kaldt. Surt. Men det regner ikke. Og det er i hvert fall i det minste positivt. Der ser dere Endre går foran det han har kalt for sin favorittblokk. Jeg er enig i han, han er usedvanlig stygg. Og så har han et sånn gedigent parkeringsanlegg. Hva hadde skjedd hvis han hadde tatt fyr i en bil der? Så hadde det spredt seg til alle bilene. Med alle de leilighetene som ligger i den blokken der. Jeg synes det virker rett og slett uforsvarlig, altså. At de får lov å bygge sånt. Med parkeringsanlegg unna alle bilene med all den bensinen i. Nei, ikke bra, synes jeg da. Ja, dere vet, denne blokken har jo selvfølgelig ikke pipa. Så julenissen kan ikke komme en pipa. Men sånn er det de løser det i blokkbebyggelsen. Julenissen klatrer rett og slett inn vinduet. Her er han litt fasadeklatrer, julenissen. Men her er det noe joks. Jeg trodde det var én julenisse. Men der er det altså én julenisse som holder på å klatre enn det vi. Og så snur vi litt oppover her, da. Og dette skjer samtidig. Og så er det en julenisse som klatrer enn det vi. Er det tull alt vi har hørt, at det er en julenisse som besøker alle samtidig? Kan jo tyde på at vi har blitt lurt. For her er det i hvert fall to. Begge to driver med fasadeklatring. Men når julenissen og omsider kommer seg opp, da, så har de lukket altandøren. De synes sikkert at det er kaldt. Skal han bare stå der ute på altanen og banke på, da? Vi har kommet oss opp Djevelbakken. Og rett borte her ligger både... Ja, vi skal jo innom Mercadona også selvfølgelig og handle litt. Men vi tenkte først å starte på Monte Carlo. Med en veldig billig halvliter. Og så bort til sushi og spise, jeg kaller det gjerne, middag. For vi kommer ikke til å spise noe annet, men jeg ville tatt lunsj da. Der er det en som springer rundt uten maske. Hvordan i all verden skal jeg komme meg forbi han og inn på Monte Carlo når han går der uten maske? Det ser ut som han forsvinner nå. Men det er jo helt uansvarlig. Men nå kommer han. Nå kommer han mot meg også. Altså, jeg skal inn der, jeg. Jeg har ikke lyst til å gå i nærheten av en telefon. Snakker uten maske. Forsving. Vik fra meg. Nå, gå inn i baren, du. Det er greit.
Men å gå på gata uten maske og snakke i telefonen, det ikke tilatelig. Og så etterpå så skal man bort her på det sushi. Og til slutt på Mercadona. Ha en koronafri dag. Her er det grått og trist og relativt kjølig. Jeg har det koronafritt alle sammen. Ja, som en del av dere sikkert forstår, så er det inne på Monte Carlo jeg har stått og kommentert en del av de siste opptagene. Vi tenkte en tur på sushi, og så på Mercadona for å kjøpe dagens nødvendige... Ja, det vi trenger rett og slett. Toalettpapir og såpe og... Den slags. Lite spennende. Like lite spennende som været er. For dere ser det er kjempegrått. Vi får håpe på bedre vær til i morgen. Håper at alle har en bra dag. Jeg håper det kommer mange innslag til kaffebloggen i morgen. Så får dere ha en koronafri dag. Og så skal jeg finne en eller annen fine musikk til å slutte med. Det blir vel Beauty and the Beast det da, antar jeg, ifra den fantastisk gode Brian De Palma-filmen som heter Phantom of the Paradise. Ha en koronafri dag! Is it only in my mind, or is it someone calling me, someone I failed and left behind? To work it out, I let them in. All the good guys and the bad guys that I've been, all the devils that disturb me and the angels that defeated them somehow, come together in me now. Face to face I greet the cast, set in silence we begin, companions in an empty room, I taste their victory and sin. To work it out, I let them in. All the good guys and the bad guys that I've been. All the devils that disturbed me and the angels that defeated them somehow. Come together in me now. Just a yearning to amuse me.
like a circus on parade. Seldom close enough to see. I wander through an angry crowd, wonder what's become of me. To work it out, I let them in. All the good guys and the bad guys that I've been, all the devils that disturb me, and the angels that defeated them somehow, come together in me now. If you don't have any art, you're pretty much lost. Are you ready, NRK? Okay. Yeah. Hey, I'm ready. Okay, da har jeg den veldig gledelige nyheten å komme med, at hvis vi regner med at den første koronavaksinen får en betinget godkjenning i EU og i Norge lille julaften, og at de første vaksinene kan være i Norge på julaften. Og det betyr at vi sammen med de andre europeiske landene kan starte vaksineringen 27., 28. og 29. desember. Og det er en veldig gledelig nyhet at den første godkjente koronavaksinen sannsynligvis kommer til Norge på julaften. Dette er selvfølgelig viktig på julaften. Dette er selvfølgelig viktige nyheter. Det er sånn at de første leveransene av vaksinen kommer til å være begrenset. Det er om lag 10 000 doser. Derfor har alle landene i EU valgt at det kommer til ett sted i hvert land, og det betyr at den første leveransen kommer i Norge til Oslo-området, og det betyr av logistikkmessige årsaker, for å ikke komplisere det i en krevende situasjon, så vil det være sykehjem i kommuner i Oslo-området som vil sette de første vaksinene. Så vil vi ganske raskt over nyttår få ytterligere leveranser, og de leveransene blir likt fordelt over hele landet. Så er dette en viktig ny fase i den situasjonen som vi er i når vi har startet vaksinering. Jeg vil understreke at jeg tror at selv om mange opplever dette som en lettelse og en god nyhet, så er det veldig viktig for meg å understreke at dette ikke er en beskjed om at nå kan vi senke skuldrene. Tvert imot, det er utrolig viktig at hver enkelt tar ansvar og følger smittevernreglene og rådene. Hold minst meter en avstand, begrens antall mennesker i sammen og gjennom julen, vask hendene, fordi kommunene som skal nå gi en ganske krevende jobb med å gjennomføre denne vaksineringen, der må vi prøve så godt vi kan og unngå at de samtidig må håndtere nye smitteøkninger. Og det er fortsatt dessverre for høy smitte i Norge, og nedgangen har stoppet opp, og vi ser noen økninger. Så vi går inn i julen med usikkerhet knyttet til smittesituasjonen, og vi må prøve å komme ut av julen uten for store økninger i smitten. Når blir den første sprøytevaksinen satt? Og det blir sannsynligvis da den 27. desember i Norge. Hvis, ja, det blir i et sykehjem ganske nært her, altså i Oslo-området. De kommunene som får av denne første andelen vaksine, de vil få beskjed av Folkehelseinstituttet, og det vil også bli bestemt fra Helse- og omsorgsdepartementet
vilket sykehjem og person som skal ha den første vaksinen. Det er en stor nasjonal begivenhet som selvfølgelig dere i pressen vil ønske å dekke, og derfor kommer vi til å legge til rette for det når det skjer. Hvor mange vaksiner får Norge? Ja, Norge vil få 10 000 vaksiner i den første leveransen, og det betyr at vi da vil kunne vaksinere ca. 5 000, fordi vi må ha sikkerhet for dose 2. Og så vil vi da ganske forhåpentligvis tidlig i januar begynne å få mer ordinære leveranser, og de vil bli fordelt forholdsmessig over hele landet. Nei, jeg er veldig glad. Jeg er det. Og det er klart at det er fortsatt sånn at denne vaksinen skal godkjennes lille julaften. Det er han ikke enda, så det er et forbehold om det. Men det er klart at når han er godkjent i Storbritannia og i USA og noen andre land allerede, så er det god grunn til å tro at også Norge og EU vil godkjenne denne vaksinen på lille julaften. Så dette er veldig gode nyheter. Men det er gode nyheter med et litt alvorlig bakteppe, fordi smitten i Norge har sluttet å gå ned. Vi ser tendenser til økning, og jeg er bekymret for at den skal komme ut av julen med smitteøkning i Norge. Så det er en god nyhet, men med et litt alvorlig bakbilde. Er vaksinen trygg? Hva sier du til skeptikeren? Ja, vaksinen den vil jo være godkjent, og det betyr at den har da gått igjennom både virkning og bivirkning. Og det er sånn at vår oppgave er da å informere om de kjente bivirkningene som er. Også, og så ta forbehold at en vaksine som er brukt i så kort tid kan også ha noen ukjente sjeldne bivirkninger som først dukker opp et senere tidspunkt. Sånn at Folkehelseinstituttet og Legemiddelverket vil kontinuerlig også informere bredt ut om virkninger og bivirkninger med de ulike vaksinene som blir godkjent. Men vet vi noen bivirkninger i dag? Vi er jo kjent med de informasjonene som er kommet fram gjennom de andre landene sine godkjenningssystemer, der en nå først og fremst ser noen kortvarige bivirkninger som ikke er helt ulike de bivirkninger som også er kjent for eksempel i forbindelse med influensavaksin. Men vei til å avslutte med trener, og så kommer en trener. Ok. Nei, det er jo ikke sant. Vi vet at den blir godkjent, men den vil trolig bli godkjent lille julaften 23. desember. Ja. Og så er det VG. Ja. Thank you.
Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres da. Hvis vi ikke får konsesjonen vår ganske fort nå, så er det jo ikke noe annet å gjøre enn å begynne med piratvirksomhet igjen. Et godt sted ligger høyt og har utsikt til mange potensielle seere. Hvis vi står over for et mobilt, en mobil sender, da har vi jo et lite problem da. Og da kan det bli aktuelt, vil jeg tippe på, i ekstreme tilfeller, og tilkalle forsterkninger. Det var jo sånn vi jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Lik så viktig som plasseringen, høyde er det vel egentlig også å ha mulighet til å komme seg vekk. Kan du kjøre noe? Ja, kan jeg få kjøre forbi? Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det ideelle sendestedet har mange flyktveier og ligger høyt og fint. Det jeg tenkte vi skulle kjøre nå, det har ikke det, så det er sikkert vi skal redusere. Altså, jeg går jo i fengsel for mine meninger om nødvendig, da. Jeg gjør det. Jeg er villig til å benytte meg av piratsendinger som jeg gjorde for 18 år siden. Politiet Stavanger pågrep i går kveld 4 mennesker mistenkt for å drive med ulovlige radiosendinger. Sendingene som pågikk i hele går forstyrret blant annet instrumentene på Sola Lufthavn. Det er grunnlovens paragraf 100 som helt tydelig slår fast at det skal være ytringsfrihet i Norge. Og det er ikke mulig for meg å få ytre meg noen plass. Rett nok så får jeg lov til å si dette inn i dette kamera her. Men det er også første gang jeg får lov til å snakke til et kamera på over 2 år faktisk. Det er jo selvfølgelig umulig for hver mann har sin egen TV-kanal for at du skal jo fylle den sendetiden med programmer da. Og derfor oppretter vi ETV. Alle som kom til ETV med programmer, de fikk disse programmene sendte. Omtrent etter modell fra amerikansk Access TV. God ettermiddag, her er lørdagen. Nyheter, 100 beltevognen. Ja, vi. Vi pleier å si det sånn. Velkommen til en velfortjent hvil, ETV. Da er det veldig greit for folk som gjerne bare lager et program i uken, eller kanskje de har laget et program i året, å kunne gå en plass og få sendt det programmet, uten selv å måtte søke konsesjon. Evangeliesenteret tror jeg sevner i TV veldig mye. De har gitt skriftlig uttalelse for at man faktisk skal redde en del liv gjennom våre sendinger. Det er jo disse programmer vi har sendt da, men uten ETV så hadde de aldri blitt sendt. Og folk som da har tenkt å begå selvmord, har da ved 2 anledninger, sier de, ombestemt seg etter å ha sett programmene på ETV. En tilflukt for den utslåtte evangeliesenteret. Vi har mottatt en veldig respons på det. Folk som har sett programmer fra evangeliesenteret TV, og folk som er i nød, har rusproblem, trenger hjelp, som ikke har kjent til oss faktisk, men de har blitt kjent med oss med gjennom ETV da. Og da er vi jo veldig takknemlige hvis vi kan få sende dette gratis, sånn at vi når folk som er i nød. Det er jo det vi ønsker. Vi ønsker jo ikke å være på TV for vår egen skyld, for oss å si det sånn. Her inne, her har det skjedd mye galskap, kan vi få. Her har vi hatt et helt band, hele ingenting hadde vi her. Hele bandet med instrumenter, og vi gjorde en 3-kameraproduksjon, så det var 3 kameramann i dette lille lokalet her. Velkommen tilbake med senere anledning. Det er en belastning.
at min seriøsitet skal bli redusert på grunn av at jeg sender programmer som andre har lagt. På grunn av at jeg velger å sende programmer, for det om vi velger en annen kvalitetsstandard enn det NRK gjør. Lage gode ting hvis vi først vil, men det vil helst stort sett være at vi ikke vil lage sånne dynamiske 3-sekunders klipp. Vi vil ha litt lange klipp, vi vil at folk skal få lov å snakke ut. Vi vil ikke klippe sånn sannheten, vi vil at folk skal få snakke til punktum og få utdype sannheten. Og da blir det gjerne litt langt, men det er bedre det enn at du sitter med 30 sekunder med løgn. Vi søkte jo konsesjon umiddelbart etter at vi ble fratatt den gamle. Vi har purret noen ganger, sist gang for over ett år siden. Jeg har ringt en del ganger. Det kommer aldri noe svar fra Statens medieforvaltning. Så de trenerer saken og nekter å besvare telefonen. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Sa at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Og da søkte TV Vest, som hadde gått konkurs tidligere, i motsetning til TV, som hadde en relativt sunn økonomi. Det er da selve senderen, som nå tilkobler et vanlig og billig superværskamera. Det er for at den totale verdien skal være veldig begrenset, hvis noe udemokratisk skulle skje. Hvis plutselig TV Vest begynte å stille seg åpen til å motta innslag fra absolutt alle, at til og med jeg kunne komme med der med en tape og få den sendt, så tror jeg nok at interessen min for å drive og kjempe mot monopolene ville være veldig redusert. Man har noe å holde på med for det. Man har så mye gammel teip å gå gjennom og sortere og katalogisere at det er helt utrolig. Pluss at vi produserer jo en del innslag fremdeles. Først og fremst for amerikansk TV. Det meste vi produserer nå blir bare vist i statene. En av de som har fått eksportert litt, og er jo Flamme rundt tid. Den er da, dette er fra Aftenbladet, og det er VG. Og Rogalands Avis. Det er suksess i USA. Millioner har sett Flamme rundt en tid. Bare å slå på strømmen på videospilleren. Og slå på strømmen på senderen. Så kan vi starte et program som han vil stille inn etter. Det var NRK, eller det var TV2. TV Norge, og der er TV. Ja, det kribler jo alltid litt i magen. Det medfører jo alltid en viss risiko å sende pirat-TV. Så det er klart, jeg har jo alltid en viss nervøsitet for at noen skal komme og kjøre opp veien her da. Nei, ytringsfrihet er for viktig til at du ikke skal ta sjansen. Og jeg synes jo at offeret er ikke så stort da. Og det er litt slit, altså. Det er klart det er en belastning, men sånn i forhold til utbytte, så er ikke offeret for stort. Straffen er ikke streng, men bøten er høye. Så er det sant. Men så er det jo dette her med at vi skal følge våre lands lover. Men så vet jeg ifra Bibelen at det er hentet at,
at disiplene også brøt loven, og når fariserene skulle ta dem, så forsvarte Jesus dem. Så... Jeg går ut ifra at hvis jeg skulle bli fengslet, at Amnesty International har tenkt å engasjere seg i den saken, så jeg regner ikke med at de blir sittende inne i fengsel så veldig lenge. Men ta gjerne sjansen.